Takk skal du ha. Det var hyggelig å møte deg for første gang. Så. Det var bra. Ja, da Kiwi ble etablert i Hokksund i 1979, så var det faktisk helt tilfeldig at fargen vår ble grønn. For det var sånn at blått var opptatt, rødt var opptatt, gult var opptatt, og da ble den grønn, og det var jo fint for oss. Men med årene så har grønnfargen blitt viktigere og viktigere for oss. Internt sier vi at grønnfargen forplikter, for i Kiwi skal vi være grønne i alle ledd. Vi tenker grønt med hensyn til varene vi selger, hvordan vi drifter butikkene våre, og hvilket fotavtrykk vi ønsker å sette. Vi er grønne på utsiden og på innsiden. Mitt navn da, det er Jan Paul Bjørkøy, og jeg er sjef i Kiwi. Og jeg er veldig glad for å bli invitert her til Enova-konferansen, og gleder meg til å fortelle dere om hvordan Kiwis grønnfarge forplikter oss i vårt daglige arbeid. For det er ingen tvil om at Norge og verden har behov for en grønnere måte å tenke på. Ifølge SSB så økte Norges klimagassutslipp med nesten 600 000 tonn fra 2014 til 2015. Og næringslivet har utvilsomt en stor del av ansvaret. Det er alle som er her i dag klar over, for det er jo derfor vi er her. Og næringslivet må være en viktig driver for grønn omstilling, ellers vil vi ikke lykkes. Og når man tenker på forurensning og næringsliv, danner man seg fort et bilde av oljeplattformer og tungindustri. Men vi i dagligvarehandelen skal ikke unntas noe ansvar, tvert imot. Dagligvarehandelen er nemlig en av Norges største næringer. Norsk dagligvarehandel omsetter for 168 milliarder årlig, og vi sysselsetter mer enn 100 000 nordmenn. Siden vi er en næring av betydelig størrelse, så etterlater vi oss også et stort energiavtrykk. Forsvarlig og god oppbevaring av mat krever mye energi. På bakgrunn av høyt behov for kjøling av varer, bruker en gjennomsnittlig Kiwi-butikk mellom 400 og 500 000 kWh i året. Økt bevissthet hos både kundene våre og hos oss selv gjør at vi må ta et større ansvar for samfunnet, kvalitet, eller for sunnhet, kvalitet, etikk og miljø. Og dette har vi visst lenge. Vi vet og anerkjenner at dagligvarebransjen har et stort ansvar. Vi er derfor takknemlige for at vi har så mange muligheter til å påvirke i positiv retning. Og vi har en unik posisjon og innflytelse i nordmenns liv. Og vi skal og må hjelpe kundene våre til å tenke litt grønnere. For Kiwi er en av Norges største dagligvareaktører. Vi har over 12 000 medarbeidere, vi har 650 butikker, og vi har ca. 4 millioner handler i uken. Så stort kontaktnett. Kiwi har lenge vokst mest på landsbasis, og da sier det seg selv at vi har et betydelig ansvar. Jeg innledet med å si at Kiwis farge er mer eller mindre tilfeldig, valget i 1979. Nå er det blitt vår mentalitet, og vi kan ikke sitte og vente på at politiske beslutninger tvinger oss i riktig retning. Vi skal heller ta ansvar på eget initiativ. Vi har innført flere tiltak som raskt har blitt eksempler til etterfølgelse for hele bransjen. Og vi forsøker å bruke markedsposisjonen og makten vår til å påvirke i riktig og grønn retning. Og vi er minner om at vi er langt fra i mål, men vi er på en god vei. Og jeg vil gjerne vise dere en film som sier litt mer om hvordan vi ser på det grønne ansvaret vårt. Og denne filmen, den ble laget høsten 2016, altså i fjor. I Kiwi er vi grønne, og grønnfargen forplikter. Det er ikke bare en farge på logo og klær. Den representerer viktige verdier for oss og for kundene. Rose! Å kjøpe mer mat enn man trenger er dumt. Derfor lanserte de Kjøp 1, betal for 1-kampanjen i 2014. Brød utgjør omkring 20% av all mat som kastes, og i 2015 kom en ny serie med småbrød tilpasset mindre husholdninger. I januar i år begynte vi med nedprising av datovarer. Samtidig fortsetter vi samarbeidet med Kirkens Bymisjon og andre frivillige organisasjoner. Den første miljøbutikk åpnet på Auli i Akershus i 2014 og har redusert energiforbruket med over 50%. I februar i år åpnet butikk nummer 2 i Elverum, og snart står to nye miljøbutikker for tur.
Våren 2014 lanserte Kiwi og Nissan grønn parkering, og nå 50 hurtigladere for elbil plassert ut ved butikker over hele landet. Vi har også gått over til nye bæreposer i år med 50% resirkulert materiale. Gjennom samarbeidet med Den norske turistforening skal Kiwi bidra til at 100 000 flere nordmenn kommer seg ut på tur innen 2018. Kiwi ble nylig kåret til Norges tredje mest bærekraftige varemerke, og vi er glade for at det norske folk legger merke til og setter pris på arbeidet vi gjør. Ja, som dere så i filmen, så har vi de siste årene åpnet to av Norges grønneste butikker. Og våre miljøbutikker ligger i Auli i Akershus og Fjellset på Elverum. Kiwi Auli den ble åpnet av daværende klima- og miljøminister Tine Sundtoft høsten 2014. Og butikken har Skandinavias største takintegrerte solcellepanel på over 1300 kvadratmeter. Og har vært pilotbutikk der vi har testet ut en rekke tiltak for å redusere energiforbruket. Vi har så langt redusert butikkens inntak av energi med 55%, og har redusert energiforbruket med 44%, da solcelletaket det produserer 64 000 kilowatt i året, og noe som da utgjør 11% av energibehovet. Merinvesteringen i miljøtiltakene på denne Auli-butikken utgjorde til sammen 7,8 millioner kroner, og Enova støttet satsingen med 3,7 millioner kroner. Så det sier noe om hvor viktig Enovas bidrag er for å skape grønne fremskritt i næringslivet. Kiwi Fjellset på Elverum da, var en videreføring av miljøbutikken på Auli og ble åpnet for et år siden, vinteren 2016. Den er bygget på kortreiste trematerialer, og det var et helt bevisst valg å bruke tre som byggemateriale, fordi vi ville teste ut materialer med lavt CO2-utslipp. Og det passer veldig godt på Elverum, for den blir kalt Trebyen Elverum. Det er det den vil være kjent for. Med Kiwi Fjellset så har vi halvert både energiforbruket og klimagassutslippet sammenlignet med en butikk av tilsvarende størrelse. Noe av det viktigste med dette å satse på miljøbutikker, det er å videreføre suksesstiltak og lærdommer fra miljøbutikkene til våre eksisterende butikker og til nye butikker. Og fire av tiltakene som vi testet ut på Auli har blitt ny standard i Kiwi. Og dette er 100% LED i takbelysning. Det er først nå det har blitt godt nok lysmessig, og LED er også i utstrakt bruk i disker. Vi har dører på alle kjøledisker. Vi minimerer bruk av plug-in-disker, fordi disse bruker mye energi og avgir mye varme inne i butikklokalet. Vi skal også fortsette å finjustere innregulering, og det vil si samspillet mellom kjølfrys og ventilasjon. Og vi fortsetter å implementere disse tiltakene i butikkene våre i 2017 og i årene videre. Og disse fire tiltakene her gir en reduksjon i energiforbruket på 15-20% per butikk. Men dette er svært kostbare tiltak, og vi er glade for at Enova har ønsket å støtte flere av dem. Ja, prosjektet Grønn parkering er landets hittil største utbygging av universelle hurtigladere for elbiler, og det har blitt en stor suksess. Nå finner du totalt 70 hurtigladere ved utvalgte Kiwi-butikker over hele landet. I løpet av 2016 så ble de benyttet 158 000 ganger, og de har spart totalt 5,5 millioner kilometer med kjøring med fossilt brennstoff. Og dette tilsvarer da å kjøre rundt jorden 137 ganger. Det strategiske og målrette arbeidet vårt med miljø og bærekraft har gitt resultater. Og i 2016 ble vi kåret til Norges tredje mest bærekraftige varemerke i Norge. Kiwi ligger dermed foran alle andre dagligvarekjeder i Norge. Og det er veldig hyggelig at kundene våre og befolkningen for øvrig ser og setter pris på arbeidet vårt med bærekraft og miljø. Og i januar i år fikk vi også vite at Kiwi gikk helt til topps i YouGovs brandindeks for 2016.
Brandindeksen måler hvilke merkevare som det norske folk mener har fått mest positiv omtale. Og i konkurranse med 220 merkevarer så endte Kiwi altså på førsteplass. Og jeg er overbevist om at arbeidet vårt med miljø og samfunnsansvar har bidratt positivt til at vi er på førsteplass. I 2016 la vi inn en merinvestering på 35 millioner på miljø og bærekraft, og nå ser vi fremover. Og vi har satt oss et ambisiøst mål at i 2020 så skal vi ha redusert vårt energiforbruk med 17% per omsatt krone sammenlignet med 2010. Og vi skal bidra til Norgesgruppens miljøambisjon om å bli klimaneutral og har forpliktet oss til å gjøre mer investeringer tilsvarende det vi måtte ha kjøpt klimakvoter for. For å nå målet vårt har vi en rekke tiltak på gang. Vi kan heller ikke gå og vente på det store tiltaket som reduserer strømforbruket, for det er summen av alle små og store tiltak som gir resultater. Vi skal åpne flere miljøbutikker. I år åpner vi en her på Dalgård i Trondheim, og vi skal åpne en i Sande i Vestfold. Der kommer vi til å teste ut enda flere tiltak. På Dalgård i Trondheim skal vi bruke kunnskapen og erfaringene våre fra butikkene på Auli og Fjellset. Og vi skal teste ut overføring av overskuddsvarme og energi fra butikkens kjøleanlegg og jordbrønner til et leilighetskompleks som bygges på nabotomten. Det gjør vi med mål om å skape gode miljøsynergier i nærmiljøet vårt. Og Kiwi Sande blir den første butikken vi bygger uten støtte fra Enova. Vi har også et stort ønske om å bytte ut alle kjølediskene våre med mer energieffektive modeller. Dette er et av tiltakene som ble testet ut på Auli. Å skifte ut fra HFK-anlegg til CO2 er en viktig, men en svært kostbar operasjon. Hele kjøle- og fryseanlegget må byttes ut, og butikken må være stengt ca. en uke. Og kostnaden per butikk er ca. 2,9 millioner, og i tillegg så mister vi jo da salg for en uke. Men miljøeffekten vil være enorm, fordi utslipp av HFK-gasser, det vi bruker i dag, gjennom lekkasjer fra tradisjonelle kjøleanlegg medfører store utslipp. Og samtidig så bruker CO2-anleggene mindre strøm enn HFK-anlegg, og tiltaket reduserer kjøleanleggenes energiforbruk med 35-40%. Utskiftningen vil ta tid, men vi er i dialog med Enova på hvordan vi kan forsere denne utskiftningen. Det vil være bra, både for utslippene og strømforbruket. Så kommer det noe spennende, og det er at sist, men ikke minst, så skal vi lansere Norges grønneste butikk. Grønn i svingene, der vi tar med oss det beste da fra de fire miljøbutikkene. Vi planlegger en 4-5 sånne butikker på landsbasis, og den første skal åpnes i Hokksund etter planen, ca. 40 år etter at Kiwi ble startet. Med denne butikken så vil vi bevise at miljøvennlighet og arkitektur kan gå hånd i hånd, og vi vil legge lista et hakk høyere for konkurrentene våre. For det er nemlig konkurranse som driver innovasjon i næringslivet, og det er også sant for tiltak innen miljø og bærekraft. Avslutningsvis så vil jeg takke for tiden deres. Som sagt så forplikter Kiwis grønnfarge, men det er jo ikke bare uniformen vår som er grønn. Vi skal tenke grønt på alle nivåer, uansett hva vi jobber med. For alle bekker små blir til en stor og grønn å. Sånn må vi tenke for miljø. Takk for meg. Jeg ønsker dere en god dag videre.